sånn har vi alltid hatt det. Ja, har jeg aldri opplevd maken. Du får ikke lov å være lenger. Han jo faen så sur han sjefen. Jeg klikket litt på han. Seriøst? Ja. Jeg sa det jævligste kjøkkenet noen gang vært på. Var det derfor han ble så forbannet? Gutta bestemmer seg for å flytte til et annet kjøkken på hotellet, der kjøkkensjefen ikke bestemmer. Ulempen er at dette kun er et serveringskjøkken som mangler fasiliteter som trengs for å lage mat. Jeg begynner å bli nervøs her nå. Det funker jo ikke. Det står på 130 grader, da blir kyllingen tørr som en svamp. Får du ikke justert? Nei, det står på maks liksom, de har aldri brukt det. Eneste kokken har brukt det her på makstemperatur. Ja, det skal bli spennende i morgen. Nå må vi gå 300 meter hver gang vi skal hente et eller annet kjøkkenutstyr da. Starten. Jeg håper bare han ferdig på jobb snart, han sjefen kommer seg hjem. En suksesskveld for meg det at man får stormende jubel fra gjestene. Faktisk så gjør vi stort sett det. Trond han jo en humørspreder uten like, og kan faget sitt så til de grader. Trond Trond. Trond rar. En av de mest strukturerte menneskene jeg kjenner til. Pleier alltid å komme med noen sånne vanvittige skrøner. Han jo nordlending, så det normalt. Hans Christian har gitt opp å skaffe flytende nitrogen på egen hånd, og henvender seg nok en gang til Siersen for å få hjelp. Jeg skulle helst stått på kjøkkenet nå og lage mat. Det er det jeg lagd for. Da får jeg leit som en tulling rundt i London for å finne flytende nitrogen. Det skulle jeg helst overlatt til noen andre. I found two numbers on the internet. Ah, right. But I have a Norwegian phone, so it's, I can't call another 800 numbers. Når vi ute på tur og farte og herje, så aldri et eller annet sånn stress man får tak i. Two cell liquid nitrogen. A little bit 10 liters by tomorrow morning, if possible, please. Det blir noen stressmomenter alltid, liksom. Det slår aldri feil. Bye-bye now. Okay, done. Are we sorted? We're sorted. Nå jeg skikkelig, skikkelig galt. Fra 1 til 100, 1000 lett. I do quite a lot of interviews for magazines, and one of the questions is, what's the strangest thing you've ever been asked? Uh-huh. I guess we go down now is it? One of my strangest things, yeah. Elendige fasiliteter til tross, råvarene endelig på plass, og gutta kan konsentrere seg om det de kan best, å lage mat. Hvem skal gjøre hva? Det nå kaoset begynner. Altså hvis vi ikke har smaken helt inn på sånn eventene her, med de gjestene som vi har her, så blir det helt krise. Ja, men hvordan har du tenkt, ville du liksom, skulle du ha... Jeg sorterer asparges og morskler, og så veldig gitt fisk akkurat. De vant på at alt går på skinnet, her kan ikke noe gå gærent, her kan ikke noe utstyr gå i gulvet, her kan ikke noe råvare mangel. Er det noe mer vi skal gjøre med kyllingretten? De folk her, de spiser på tre stjerner til en annen hver dag. Skal du ha rundt tallerken eller firkanter? Nei, det tror jeg ikke jeg spør ut. Det jævlig viktig at dette helt perfekt. Jeg glaserer det, og så ruller de... Jeg pensler og legger på en urte. I tillegg så skal det poteter, det vil jeg være enig om. Tre poteter, brente. Så når du tar den i munnen, så får du først sånn trøffelsaus som veldig godt. Og så når du tygger på den puta, så eksploderer det bare i munnen, så blir det sånn... Det her må bare klaff, hele veien. Tor! Gutta har lenge mast på Alex om å få programmet for arrangementskvelden, og endelig har det kommet. Men nok en gang byr arrangøren på en ubehagelig overraskelse. Og så står det her, hovedreservert, så står det 0921, Food and Show by Tor Jørgen Kramper i Arnesen. Jo, hva er det ikke? Dessert with Show, Tor Jørgen. Shit. Jeg møtte Sarah Ferguson på Grand Hotel i Oslo, og snakket med henne. Jeg var alene, kunne ikke engelsk. De andre gutta, Mathias var i Dubai, Hans var der, Trond var i Bodø, og jeg måtte jo da... oppå der og snakke med Sara. Ja, og det ble litt misforståelser, så jeg har da solgt inn et show til Sara, som hun tror profesjonelt da, som jeg må gjøre nå, alene. Så jeg prøver å få med de andre gutta, de litt skeptiske, de trykker, de har helt lyst. Det var Trond.
Jeg tenker jeg klarer det helt alene selv. Jeg klarer det helt fint selv. Ja da. Jeg bruker tuta mi, så blir det bra. Jeg håper du veldig forberedt. Jeg tror vi må snakke med Sara. Ja, det blir spennende. Jeg tror vi er klart det. Og så har nå at den tog ikke showet sitt klart her. Jeg gleder meg. Det viser seg at showet til Thor ikke er den eneste overraskelsen for kvelden. Why haven't you told me before? I didn't have that information before, and it's a special request from the Duchess of York, so we need to make it, we need to get it right. Nå har vi akkurat fått beskjed, Alex, at forretten skal være varm og skal stå på bordet når gjestene kommer inn i rommet. Jeg visste ikke om jeg hørte helt rett, for jeg hørte hva han sa forretten skal stå på bordet når gjestene kommer. Så tenkte jeg, hæ? Jeg har aldri gjort det før. Jeg tror ikke noen av de andre har gjort det før heller. Jeg skjønner ikke helt hva han tenkte. Først da. For det liksom, for meg så det liksom danskebåten å ha en kald forrett når alle gjestene kommer inn. Det et tegn på hva det her slags kvalitet egentlig. It's just gotta be minute by minute managed. But it'll be fine. I have every confidence in you. Etter pausen får du se mer av dette. Gå først dere, gå først, gå. Three more, 30 til. Nei, for faen, kødder du med det? Nå går kanapéen ut her. Coming through. Wait. Most of all. Hello, everybody. We are the Flying Culinary Circus from Norway. Faen, det jo ingen skjeier å sause med, Thor. Nei, det 10 minutter. 10 minutter, ja. Dette har skjedd i fire kokker og et eventyr. There's a lot of pressure on them to deliver. They must deliver absolute high quality food, presentation, flavor. So we're going to give you a mark between 1 out of 5 on those 3 points. Og så har de ikke skjønt at de må bestille det. Så vi har ingenting. I have to clear everything with the chef. Vi skal ikke så happy, jeg tror ikke chefen. Ja, jeg har aldri opplevd maken. Jeg klikket litt på han. Seriøst? Ja. Why haven't you told me before? I didn't have that information before. Jeg visste ikke om jeg hørte helt rett. Jeg hørte hva han sa forretten skal stå på bordet når gjestene kommer. Jeg tenkte, hæ? Food and show by Thor Jørgen Krampe Andersen. Jo, jeg kødde ikke. Jeg tror vi må snakke med Sara. It's just gotta be minute by minute managed. But it'll be fine. I have every confidence in you. Sara Fergusons store veldedighetsmiddag er i kveld, og gutta, med Thor i spissen, har enda ikke lagt noen planer for hvordan showet deres skal se ut. Vi er en flying culinary circus fra Norway! Og i dag vil vi serve deg til starter. Nei, vi behøver ikke noe forberedelse. Det her blir enkelt. Det her blir gøy. Jeg trodde showet skulle... Jeg bare så for meg at det skulle gå til helvete, liksom, med showet. Men når jeg ser det her, så tror jeg at det blir enkelt. Så tar han da bare datt eller et eller annet. Så kommer det andre og datt over han igjen. Nei, det var kanskje litt mye. Man tar en med trynet, det er kult. Og greia er at hvis vi bare gønner på, vi får blitt presset, vi får det tempo inn til kjøkkenet der, så kommer kreativiteten frem, og da bare finner vi ut noe underveis. Så kjører vi på. Vi kommer ut og pisse på oss. Og så bare går det videre, ikke sant? Så sier den beste. Så tar den neste retten. Trenger ikke å være med i det, vet du. Det bruker ikke det. Det er bra, det. Hvis det sitter sånne skikkelig tørrpinner som ikke har noe humor og er sånn liksom, da går det ikke. Men hvis det er litt humor på dem og det er litt action, da kan vi gjøre det. Lett. Det blir bra. Da er show i boks.
Mathias er uenig med Alex om hvordan forretten skal serveres, og prøver å nå gjennom med argumentene sine. We have to talk about a little bit the starter and yeah, the service. No, after. Yeah, give me about half an hour. Half an hour? Yeah, perfect. Dilemma for forretten at de har ikke gitt beskjed før da nå, etter at vi har kommet til London, at man skal være varm og servert på bordet før gjestene kommer. Jeg fast bestemt på at vi skal servere det skikkelig varmt og bra, sånn at det går ut fra kjøkkenet. Hvis ikke blir det bare dritt. Det Sarah Ferguson som ønsker at forretten skal stå på bordet når gjestene kommer. Men nå skal hun holde en tale etter at gjestene har satt seg, før de skal spise mat. Det vil si at da står maten 20 minutter, og da blir det kaldt. Så da er det bedre at vi finner en løsning. Selv om hun blir sur, så får vi heller bare... Jeg mener, jeg har ikke lyst til å servere. Trond og han som tror, vi har blitt enige at det ikke aktuelt å servere suppa på bordet. 20 minutter før. Alex kommer til slutt ned til kjøkkenet, men mest opptatt av å få se showet gutta har forberedt. I kveldens program kommer det rett etter en videohilsen fra en dødssyk ung gutt. The emotional value of the timing of the show is very, very important. The atmosphere in the main room at the dinner is going to be very emotional and very kind of low. So the importance of the boys and their show, it's got to be very important, it's got to be very light, and it's got to change the atmosphere of the dinner from quite emotional to very light. Sorry. So that's what we want them to do. Are you ready? Ready, go for it. Hello, everybody! We are the Flying Culinary Circus from Norway! And here we have Trond! And we're gonna present the dessert. Tor's gonna start with that. Yeah, but we are four. We have more chefs. We have Hans! And we have Matthias! And we're serving to the blue mussel soup, yes. And yeah, was it great? Did you like it? Yeah. For me. What I want to do is bridge the gap between funny and stupid. It can't be stupid, it's got to be funny. And at the moment, it's a little bit stupid for me. And you've got members of the royal family here, so we don't want people going, We want them laughing with you, not laughing at you. Thor syns kanskje tilbakemeldingene til Alex var litt vel harde. Han var ikke helt fornøyd, han der Alex, med showen vår. Nei, herregud, det var jo bare lattelig, ja. Hæ? Få litt sitron, da. Hvorfor var det lattelig, ja? Jeg hadde ikke planlagt det. Hva? Jeg hadde ikke planlagt det. Ja, men det var jo bra sånn, hvis vi ikke driter oss ut. Nei, jeg mener showet som Thor og Trond presenterte var skikkelig, skikkelig, skikkelig dårlig. Det var helt idiotisk, og... ugjennomtenkt, og de hadde ikke gitt beskjed til Hans eller meg om hva vi skulle gjøre. At jeg sa, hello everybody, we are the flying culinaries, det var ikke dårlig. Hæ? Jeg synes det var dritt, det. Vi må ha en ordentlig ledergang på det her, da. På showet, ja. Ja, ja du gjerne. Man tør trene etterpå. Tør trene litt. Hjelpte det? Ja. Det ikke bare showet som henger over gutta. De må også ta en avgjørelse om hvordan forretten skal serveres. Det som det største problemet vårt jo den forretten. Jeg ser ikke hva du tenker på. Vi skal ha varme tallerker på bordet før gjestene kommer inn. Du vet jo, fra du åpner en dør etter 100 gjester satser, så tar det 15 minutter. Ja, det en katastrofe. Og så står forretten klar der, det blir han jo kald. Og det ikke godt. Og det går utover oss. At det dårlig mat. Jeg fast bestemt på at vi skal servere det skikkelig varmt og bra, sånn at det går ut fra kjøkkenet. Hvis ikke blir det bare dritt, så... Men jeg bruker nok vetoretten på å kjøre gjennom det. Gutta bestemmer seg for å trosse arrangørene og servere forretten etter at gjestene har satt seg. Og med middagen kun timer unna, må resten av maten klargjøres fort. Bare forgrille kyllingen litt rønne, så skal konfiteres etterpå. Altså bakes i olje. Så jeg bare gir en litt rønne mer